Hei og velkommen til fotballsnakkes spesial. Etter en alt for lang oppkjøring, etter masse overganger og ikke minst etter en solid dose med mindgames, så er det klart for kampen om storbyen. Tredje divisjon avdeling 6, det starter opp på fredag, og i denne ledningen så har vi fått med oss Sola-trener Maurice Ross og Wølen-trener Bo Andersen for å snakke litt om dette. For å begynne litt med deg, Bo, som har vært her i veldig mange år nå. Hvorfor er interessen for lokalfotballen så vanvittig her i regionen? Det er et godt spørsmål. Det er vel litt en blanding. Det er mange lokale lag, og så er det vel også på grunn av hverken Viking eller Sandnes presterer og har prestert på høyt nivå. Så er det klart så synes folk kanskje at det er like greit å se lokalfotball. What about you, Mo? Were surprised when you came to Norway about the interest of lower league football, or is it about the same in Scotland? No, it's far more professional. I know it's an amateur level, but it's taken very seriously. It's quite refreshing, actually. We have a kind of similar thing back home. It's more like called junior football, where it's basically ex-professionals and stuff that play, and that level is quite okay. It's really good, and this year especially with basically every team being from Stavanger, it creates a buzz in the area, so it's quite good. En som følger lokalfotballen veldig tett, det er Sandnes Ulf-trener Asle Andersen. Vi skal høre hva han har å si om oppstarten. Lokalfotballen, det er jo noe som står ditt hjerte nært, og kan vi si det sånn at Maurice Ross styrer Solas, lokalfotballens svar på Manchester City? Ja, om jeg skal kalle det City, men i alle fall rent sånn spillermateriale, spiller for spiller, så det er ikke tvil om at de rår over et veldig sterkt mannskap, og utifra, hvis vi bare ser på mannskapet, så er det gjerne soleklar favoritt til å klare et opprykk. Er det slik at de er så klare favoritter at de kan gå gjennom her uten å tape? Jeg tror Marius Ross og Sola vil være mer enn nok fornøyd hvis de greier et opprykk, og jeg tror de kommer til å få kamp om det. Det er mange lag som ønsker å sette Sola på plass, men det er klart det ligger nok gjerne et ekstra press på Sola, og som Sola er gutt, så håper jeg jo Sola lykkes og vil klare et opprykk. Det hadde vært fantastisk kjekt å omsider har fått de opp i andre divisjon. Are you the Manchester City of Division 3? Not exactly. There seems to be this rumour going about the local football that we kind of have a rich uncle, but I can assure you we don't play any player. Yes, we have got a good squad, so from that point of view, maybe people think, yeah, that we are kind of the favourites to go up, but so do Stahl, so do Bardeneze. You've got a couple of unknowns from Haugesund, so it's more or less mind games, that's what it is. No, I genuinely, you know, these teams have been in the third division for 10, 15 years, Stahl and Vebeko and Vaulen. So for us to come up after being fourth division and expected to go up is unrealistic. We have a good squad, but the club has not put that pressure on me to go up anyway. But still, there should be a chance of you at least being up there with the squad you have. Yes, I think we will be up there. But it's not just about turning up, you know, I've said it before. You're playing against stronger guys, quicker guys, more experienced guys than you were in the fourth division. And it's going to be really difficult. I think it's going to be like the championship this year. I think everybody will beat everyone. So I think the team that, I know it's a bit of an obvious statement, but the team that can pick up points on a regular basis, I think will just edge it. I don't think it's going to be a clear and cut title race, definitely not. I mean, you've brought on a lot of players from the divisions above. What's the biggest challenge by doing that? Well, you can look at it both. It can go both ways. They can come down and say, this is the reason why I was a second division player, comfortably. Or they can come down and think they're too good for it. And then it goes the opposite way. So it's my job with Toma and Arturo to make sure that these boys don't have that mindset. And to be fair to them, the boys are at training every day. They're not the boys that we have issues coming to training. So their attitude has been exemplary, if anything. Bo, dere er jo, har vært gjennom et generasjonsskifte i Wølen. Kan du også hente spillere fra høyere divisjoner, eller er det i Wølens tilfelle mer snakk om å
gjerne hente spillere opp en divisjon? Nei, vi har jo hentet Fredrik Strah, som har spilt i Adecco-ligaen. Han er bare 23 år. Så vi har jo hentet en som har spilt i første divisjon. Adecco-ligaen, det heter det ikke mer. Men ellers så prøver vi å hente spillere som passer inn i den måten vi ønsker å spille på. Og de får gjerne være unge. De får gjerne være 35. Det er de gode nok, så ja. En som har stor tro på Sola i år, det er Morrison, gamle lagkamerat fra Viking, André Danielsen. Vi skal høre hva han har å si. Maurice er en fin mann, en god trener, og så har de jo Arturo med seg også. Så det er et godt lag, jeg regner med de vil prøve å rykke opp. Ja, og det kan du si, verdenesse, de ligger jo alltid der oppe og feite, slå langt, det er litt sånn championship-type fotball, vunne og slå. Dere har jo hatt en kamp mot dem. Ja, jeg synes de fortjener litt skrøyde til den kampen. Det var et solid lag, så de også har vel ambisjoner, så det blir tøft å slå de også. Tidligere vikingspiller Bo Andersen trener Vaulen. Har du tro på det? Kan de holde seg? Ja, jeg tror nok Bo klarer å fiske opp noe fra den hatten der han også. Så det blir sikkert jevnt og tøft, men jeg tror de holder seg. Har du noe i hatten, Bo? Det vil tiden vise. Jeg ser mye fotball og holder godt øye og bruker de kalde kontakter du har, men ja, det vil svare på det. Men hva er realistisk for Vaulen etter generasjonsskiftet, etter det som på en måte har skjedd siden i fjor? Hva vil være realistisk å tro på? Blir dere et bondlag? Kan dere havne midt på treet? Kan dere rote dere opp i toppen? Hva tror du? Nei, først, hva som er realistisk og ikke realistisk, det bryr vi veldig lite om. Det som er viktig for oss, det er at vi leverer prestasjoner. Hver gang vi trener, hver gang vi spiller kamp, og leverer vi prestasjoner, så får vi også resultater. Så vi har fokus på å levere prestasjoner. Så om hva som er realistisk og urealistisk. En som har levert prestasjoner som trener i lokalfotballen, det er Bjarte Lunde Årsheim. Vi har tatt en prat med han også. Hvor sterkt står lokalfotballen i Rogaland? Jeg tror han står veldig sterkt. Jeg opplevde et veldig høyt engasjement nå de sesongene jeg var med. Nå både i fjerde og tredje. Tredje divisjon er nok hakket vassere, og der er det jo faktisk mange bra spillere også. Sola, vi har snakket med de aller fleste. Regnes de som favoritter, synes du, i denne pulja? Vanskelige pulja? Ja, helt klart Sola er favoritter. Så legger presset rett over Maurice Ross? Ja, det tror jeg han takler, men når du ser på de spillerne de har, så bør de være klare favoritter. Vi må snakke litt med dere også om hva dere tror resultatmessig. Altså, hvor vil lagene ende? Hvem blir topplagene, Bo, i den tredje divisjonen av deling 6? Hva tror du? Nei, jeg tror det blir Austråd, Vaulen og Hundvåg som blir toppen. Nei, jeg tror selvfølgelig at Sola kommer helt på topp. Og så tror jeg at Stål kommer til å være der. Så vet jeg vet ikke med Vardnes. Nå tappte de for Åkra i Køppen. Men de vil sikkert også være oppe der. Men jeg tror de to lag som kjemper om førsteplassen blir Stål og Sola. Jeg tror Viking 2 og Sandnes 2 de vil få problemer i løpet av sesongen med at A-lagene ikke har nok spillere å fylle på med. Så He's piling on the pressure here, Mo. You guys are one or two teams he's mentioning. But who do you think? Who will be the top sides in the division this year? Just as everybody else reckons. You know, obviously you've got the professional sides, Viking and Sanas. But with the financial climate at the moment, you know, they can't afford to have big squads. So most of the quality ones go into the first team. And, I think people are not far wrong when they're saying Vardan is a stall, and we aim to be top three, of course. But like, I mean, you can be unlucky. You can turn up and you see a Viking 2 side that's extremely strong, or you can turn up and if depending on their injuries and face a really weak side. So there's a lot of good fortune
get into that. If you think about it, Brina 2, Sanes 2 and Viking 2, there's a lot of points there if you're unfortunate and play strong teams. So that, everything's up for grabs, really, and I genuinely believe that. I'm not trying to say the right things or... It's going to be really difficult, but it's an exciting season. I can't wait until it starts. Hvem vil bønne striden? Hvem vil være der på? Ej, der, jeg tror, det, der kan være mange lag der. Jeg tror, at ja, der kan være mange lag. Det, men du vil ikke gå med navn? Nej, men det, altså, i udgangspunktet så vil man sige, at de, som var der i fjor, vil være der igen. Og vi har et ung lag, og og det kan godt være, at, at folk tænker, at vi er der. Vi tænker ikke selv der. Vi er optaget af at levere gode præstationer. Og, og gør med det, så skulle man gerne komme lidt over den der, de tre sidste. Men det er klart, at vi kan lige godt være der som alle andre. What about you, Mo? Who's going to be in the bottom half of the table? Who's going to struggle to keep alive? I think... And, you know, this is not a popular question, but I think Austrått will be the ones that struggle the most. They've been unlucky. They had a decent squad last year. They've lost a couple of players. So I think they're the only ones I think that will really struggle. I think he is joking when he thinks he's going to be in just surviving and all that stuff. I saw Vowland. We got beat from Vowland last year, and they had all their old guard. And what I've saw so far of Ireland a couple of times, I think they're going to be comfortable. I don't think they'll be pushing to win the league, but I think they'll be very comfortable. Who do you think would be the biggest names in the division, the players to look out for? I mean, you guys probably have a few of them yourselves. Unfortunately, I don't really know everyone in the divisions because I'm kind of back new to Stavanger again. I think the boy Erik Moen, is it Erik Moen at Vardeneser? Bårdsen, I think they two are magnificent. I think they're really good players. The midstopper at Stoll, I think he's too good for this level by a country mile. He is too good. Every time I see him, he plays Høyreback, Venstreback, Venstrekant, anything. Versatile. He's a top player. And I think the guy that Bo signed, the midstopper from Mandalskameratna, or Eik, you've signed him from, he's another cracking player. I can't believe he's 23 though. I thought he was 33 when I first seen him, but he's a cracking player. And of course, you've got your Canos and your Eriksons and these type of boys. So, what do you think, Bo? Noen profiler vi bør se ekstra mye opp for? Ja, det. Jeg synes vi har en som er ung, som heter Ingvall, bare 17 år. Han er jeg litt spent på å se i 3. divisjon. Midfielder. Men altså, det er jo, så, jeg tror det er masse kjente navn, og de vil selvfølgelig levere, men jeg synes jo det er så spennende, det, når der så kommer noen navn som, åja, hvem er det? Så det kjekkere er på en måte å skape en spiller selv enn å være med på det kjøret med stadige spilleroverganger. Det kjekkere når du kan tape en 17-åring og formann. Ja, det er jo kjekt å signere spiller. Men nei, det er kjekt å jobbe med folk som bryr seg og vil bli bedre og være med på noe. Det synes jeg er kjekt. Og så er det klart at hvis du ser mye fotball, så kjenner du mange. Så hvis du liksom tror du kan sitte hjemme når alle juniorlag og G16 og 3. divisjon, 4. divisjon, 5. divisjon ikke så godt har sett lag når de har trent, så får du godt kjennskap til dem. Og så får vi se hvem som blir den beste. Da er det bare til å glede seg. Lokalfotballen er i gang igjen, og takk for at dere kom. Gjenstår det bare å si på gjensyn, og husk at kampen om Storbyen, den leser du om på www.rogalandsavis.no. Takk for oss.